Ja da. Så nå er vi på prosjekt nummer 2. Da har jeg tatt av bindingen på de skia som jeg prøvde å reparere, som ble en lost case. De skia her er nesten ubrukte, men bindingen var ødelagt. Så da tar jeg bindingen fra de dårlige skia over til de bra skia som hadde dårlig binding. Så da har jeg tatt den gamle bindingen oppå, og nå skal jeg bore hull. Så hvis du ser her, så har jeg satt en teipbit på selve boret mitt, fordi da vet jeg at boret skal ikke gå lenger inn i skien enn til tuppen av den hvite teipen der. Så da borer jeg i hvert fall ikke gjennom skia. Ok, da får vi se hva som skjer. Sånn, det holder. Ser bra ut foreløpig. Ser fortsatt bra ut. Hvis det her blir suksess, så er jeg pro, for det er første gang jeg gjør det faktisk.